Så det etter en av vi en bibeltøyma og i Ektos, og jeg får ta seg om en part av 8. kapitlet i Johannes evangelium. Det var så at jeg ta seg om de 11 første versene søgnast, og det jo om den kjente søvan om kvinnerna som var tidsen i håret, som farserene kom vidt til Jesus og ville døme henne. Og det gjør derfor at sette Jesus og innan knup og sette han fastan. Men det misset et nøys som han søvan jo, han hentingen grøyer kom fra. Og Jesus sier vi her farserer som kommer vi henne, vi disse kvinnerne, at han som utan synd kaster første støynen av henne. Og det gjør det så til at det kom opp i anke vi tog, og tar sjøv sine ekne synd, og tar rom til å sted, og kvinnan var etter sammen med Jesus, og Jesus sier vi henne at var det han som dømte til, heldur ikke døme til, fær av sted, og synda ikke langer. Så det de 11 første versene i 8. kapitlet i Johannes evangelium. Så i den ferie at tåsa om de neste versene i 18 av det. Det således hesen kapitelen, han 9,5 vers, og resten av kapitelen en, som nekver av kapitelen i Johannes evangelium og at det en hending av byrja vi, og så det en tala som Jesus helter, og ofta det taler som avbrottnar av spurningen fra folket og fra øysene kritiske spurninger fra farseeren og enta akærer og vi kvørst knarr og imist. Så nu skal jeg bare ferdig gang til hese versene, for jeg tåsa om resten av kapitlen i Tøymon, og hesen fyrre ferdig tåsa om versene fra vers 12 til 36. Og på at den hentingen av kvinnene, så stender såleis, og i 12. versen, Jesus taler ta atter til torra og sier, ljós hamsens, tann og fylgjer mer, skal ikke genka og i myrskre, men heva ljós lufsens. Hatt et vers som rettelig velkjent, og er ofta endurgive og tåse om, og det også et ometallige, underfullt vers som Jesus sier her om seg sjølvan. Som jeg har nevnt før, så setter Johannes Jesus og i sin evangelium fram, eller hever det kanskje som høves bådskap og i sin evangelium, setter Jesus fram som til han god og kommet nyer av hjørne av genka som et menneske, til lykke som høves evne, men til øyne et annet som ølige nekv i Johannes evangelium, til hvordan mennesker svære atter og på hettar at Jesus kommer og sier at han god som kommet nere av hjørne. Og hvordan svære mennesker på det som han sier. Så det det øyne i det, at ta det evangeliet vil tala, så vil det antall tidlig møter, som tog besta bådskapen, men øysene vil det av samme hatt som ta vreka, og enda sett spurningar vi Jesus, og vi god, og vi biblene, og det som stender i biblene, og det mange det som sier hettar, som jo avsatt, at Bibelen bare en samling av søvn som setter sammen av imenske mannen og kvinnen. Nei, det det ikke. Det sanna Gods. Og vi kunne også si at det også hentan her kvinnan som vi leser om i hessen kapitlen et livande døme om at Jesus han var en som kunne fyrirgjeva synder, og han kunne komme og sige vi hessa kvinnerna at syndertøyner der der fyrirgjevnar. Hver annar kunne gjøre det. Antle var det en ordentlig falsnare, største som har livet her nere i hjørne, etla vær til sagt som han sier om seg sjølvan. Heter god, og kom ned her av frelsa mennesker som vil komme til morgen. Og som vil
djeva til moin, og det sa han, det som han sa i hese kvinnene, men det sa han ikke i hinon som kom og vi henne. Tar føra sted, utan å be om fyrirgjøving. Jesus har lett hese kvinnene, og i sånne store nøye komme ut ur en store myskre og inn i ljøse, og tog for han at som ljøse. Og som enkan så tog Jesus høve som han heier til mennesker var tja, jeg byrja å tale vidt deg. Og til å seg selv viser han store nøye og karløyga til de menneskene som han gikk i midtelen. Han tog seg øysene vi mennesker som stod honom møter, og som sett og ringar spurningar til hans kritiska spurningar, og han rønte at tala vidt deg, og til så gjør vi øysene ut fra hesten her som vi, og hesten kapitlen her. Og så leser vi det her som i langt har lyst, at han sier etter aktor, øyne fra treet, som vi da var inne på flere for ljøs hamsins. Og ansa etter at ta stendur i hesen her, første setningen her, heter her, Jesus tala i ta aktor til torra. Og det som Johannes skriver her, at han tala i aktor til torra, så vil Johannes vise okken av etter, at Jesus, han viser sånne store nøye i møte mennesken, at han aktor og aktor talar til mennesker. Det stendur i hesen versen, og det sender øyne fra treet, og i hesen kapitlen, og flere i ærestene. Det sender vers 21 som vi får komme til. Han sier ta aktor vi tar. Og det samme leser vi til dømes i første kapitlet om Johannes Døybere, som var øyne av, som ikke var Jesus, men var øyne av tjeneren hans, kunne vi si. Og alt tryggvandig det, øyne i det. Og Johannes Døybere leser vi, eller første kapittel i Johannes evangelium, her leser vi om Johannes Døybere, at det stender i vers 22, dagen etter sa han Jesus komme til søyn, og sier, hikk lammgods, som teker bort synd hamsin. Dette har vi det inne på. Og så leser vi i vers 35 og 36, og i det samme kapitlet, første kapitlet, dagen etter stod så Johannes aktor her, og två lærersvenner hans her. Han hukte av Jesus som kom gengande, og han sier, vi rønte å være just det samme som dagen 4, hikk lampgods. Mennesker spyrer vi først, det spyrer hentet spørsmål vi først, hvor blir det vi å prætika evangeliet for ommatter skal man høre det her, alt vita om det, og alt kjenne det. Men årsøkken den samme, som vi suttja i Bibelene og eisen i Johannes evangelium, og som ber Jesus og Johannes Døybere viser av. Han byr okkon, som tjenere hansara, at aktor og aktor, at tala om Jesus som hamsins ljøs, og viser av at øyne som møvløyde ur myskre, og avgjøn døme og deia, å komme inn i hetta ljøs. Så Jesus sier, for å nevne vers 12 her, øyne fra 3, Jesus taler i ta aktor til torre og sier, ljøs hamsins, tann du fylgjer mer, skal ikke genge i myskre, men heva ljøs livsins. Og her viser han om kanskje bedre enn nekre ærestane månen og i middelen myskor og ljøs. Han kallar seg sjølvan for ljøs hamsins. Og til han viser også at han ljøs hamsins, så viser han samstundes også at heimeren i myskre. Og til han, hesen heimer myskor, han fotler av synd, fotler av euransko, hætre, sorg og deia, han myskor og kaldur. Hesen heimer holdur i myskor. Og til ikke en dømer i Rentonheim, til en stenfesting, så les det. Og til et moralst myskor som kviler i hesen heime. Til helt sunt at hesen heimer og menneskene i hesen heime færa langre og langre ut i myskor. Et vønløses myskor, et synda myskor, utan mal og mi.
Og salmaskalt sier det såleis i øynon sanje, og i synda myskre tjekk og i deir og i år, og hjelp, og i latta fekke, min sal var sjuk og svar, ta tåg med frelsar hånden og inn i ljøse bær, og Jesus mer alt gav vi ser. Bibelen visste så grøyt, attor og attor talar hon om ta myskor som i hesen heime. Men så kommer Jesus, og han kommer vid båskapen hon, hesen båskapet, ljøs heimsyns. Og Johannes, evangelistor, han har nevnt det fyrr, og i hesen her evangelien, vi kunne til dømes teka kapittel 8, her sender vi 15 verset, og i hånden var løyv, og løyve var ljøs menneskjana. Og i vers 9 i første kapitlet, hitt sanna ljøse, til som lyser iver alle mennesker, skulle nu komme i heimen, hitt sanna ljøse. Og i kapittel 3, i vers 9, her løser vi at hette dømeren, at ljøse kommet i heimen, men menneskene elskar og myskre mer enn ljøse, til versktorra var ønd. Og vi får komme innenfor til kapittel 12, vannande, og i hesen evangelien, her stender i vers 46, kommet, sier Jesus, kommet som ljøs i heimen, for at ånden som tror av meg skal være verande og i myskre. Hette det som evangeliet, og hette båskaperen fra god i øysene og i det til farge folk. Paulus, apostel, som øysene Saul, han vittnar om sin omvending, nekra ferier i apostlasøvne, og i kapittel 26 i apostlasøvne sier Paulus såleis om sin omvending, eller ta Jesus tala i han, at han var blev en omvendur, ta gav honom hesebo, og jeg kan lykka lese 2 vers, Apostlasøvn 26 og vers 16 og 18. God, eller Jesus sier vi, Paulus, bjerget her, bæge fra hesom falske, og fra høytningonen, tog til torra sendi til, lete opp eiottorra, så det venter seg fra myskre til ljøs, fra valde satans til god, for at de kunne få fyrirgjøving, syndana, og lot mittlen torra og i halka vi trunne av meg. Vi tåsa her om tar andalige lotenar, og i tog høpnån ligger som sagt hesen heimor og i bøla myskre. Og i 1000 år fyrir Jesu føying, så var skriva til som stender i årstøkenen. Jeg skal lese årstøkene 4, 9, her verset. Veveren og i hine godleis og genka som bølmyskor. De vite ikke hva de færa at dette om. Og de godleis og de som ikke vilje heva vi goda gjerra. De leis fra gode. De vil ikke gjeva seg inn under frelse og hansara. De genka og torra vever som bølmyskor. Og de vet ikke hva de færre dette om. Og så stender Jesus her, hentet dagen, og bøyer seg fram, ljøsheimsins. Tann i fylgje mer skal ikke genka i myskre, men heva ljøs løvsins. Hvis vi tar vi hoksa om myskor, og til dømes om kvalitet tar vi færre inn i et bøla myst rom. Hva det første vi gjør? Vi tendra, sjålvand. Vi tendra ljøse. Og skulle vi hava andalit ljøs, så må vi så å si tendra til andalja ljøse. Og det det som han sier, og i hesen versen, som vi langt har lyst en 2-3-4, tann og i fylgjer mer. Tann og i fylgjer mer. Å fylgja Jesus at trykva honom. Fylgja vid honom, genga vid i ljøse, fylgja vid honom ikkje, genga vid og i myskre.
og vi vet ikke hver vi genga, og at enda genga vi dere nå tev, inn i et evigt myrskur, her ångant vi møvløyge at koma borster ur aftur. Salmer 8 og i Gamla testamentet, han endar vi heson 5 årene, løy godleisra endar og i veløyse. Så vi suttje tjokken alla biblina, hentar han her påskapen. Men Jesus viser veien. Tann og fylgjer mer skal ikkje genge myskre, men heva ljøs livsins. Og et underfull lyfte, og det kan ikke sies no grøyt, det heter som han sier her, ante genga vi det myskre, eller genga vi i ljøse. Og han gjør okkon oppskriften på det, at genga ljøse til å fylgje hånden som er langt å heva nevnt. Så det er lika mykje hvordan lært vi annars hvordan nek vi tar lise i ötlun hamsins bøkon, hverjar eksamier vi tar tidje, hvordan nek vi lært, og hvordan opplust vi om allskjens ting. Det som Bibelen viser av, at fylgja vi ikke åre gods, og genga vi ikke hansara løy, så genga vi i myskre. Lät meg så lesa noen vers, 18 vers 12. Jeg skal lesa fra vers 13 til 18, halvdige. Vers 13, ja. Ta satt og farsier ned vi han. To vittnar om det sjølvan. Vittnesbortun ikke sannor. Jesus sverre i taimon, om så vittne om i sjølvan, vittnesbord om sannor. Tog veit hva han komen, og hver færre. Men tid vid ikke hver han komen, og hver færre. Tid døme etter holdenom, døme i ångan. Og om vi så døme, dømer min rettor. Tog ikke ansamadler, nei, vi mer færen som sender meg. Og i lovtikkara jo øysen skriva at det som tvær menn vittna stendur som sannløyge. Her vittne nå om meg sjølvan, og færen som sender meg vittnar om meg. Her leser vi dette her, at Jesus sverer akter på at her spurningar, og hesar imisko aktorsværene som hese farserer kommer vid til hans og røyna kanskje framvisa setan fastan. Og hevast av farserene just ved å sette faster i hese sjøvne, så herja tar aktor av i sånn akæron, og her røyna tar så aktor vi kommer vi Moselov, her det stender i 5. Mosebok, etter tog som 2 eller 3 vittna, eller etter tog som 2 eller 3 vittne sier, skal mal gjøres det av, og vise til at to er ansamadler, to stender her, og to vittnar om til sjølvan. Men det som Jesus så grøttelig viser av beg her, og eisen i ærestene, det just så løs at det at han sammen vi øynon øron. Og han sier i vers 18, som jeg leser på nå fra man undan, at her vittne nu om meg sjølvan, og færen som sender meg vittnar om meg. Og samståndes viser han tøymen av tar andalige blindløyka, at tar jinko i myskre, som han sier i vers 14. Jesus sverre i tøymen, om så vittne om meg sjølvan, vittnesbord om min sannor, tog veit hver han komen, og hver færre. Men tid vita ikke hver han komen, og hver færre. Og så sier han i vers 15, tid døme etter holden, og så minner han tar etter samstånds og etter, døme ångan. Han viser og etter at dømeren som kommer i utar kommer tog at han ikke vilja venda seg til hansara. Men han dømte, han kommet for å frelse mennesker, og ikke til å døme mennesker, og det viser han også. Men samstånds viser han tøymon av verløygan om hver der og det var ikke nekker dømer, det var en stedfesting som han kom ved, og visste tøymen av hver tøyr våre i løyven, tøy der ikke vilt men ble vi at genga til løyna som tar sjølver yngstå.
Så vers 19, ta så tar vi an, hver feir tøyn, Jesus sværa tøymon, tid kjenner kvarskje med eller feir moin, kjente du med, kjente du feir moi vi. Hetta jo så, ta vi tidjes akkurat som til at tar så vanvirslige i mødronen, hver feir tøyn, og tar vilja helst vi hesen sia, vi vet hva det og sonur Josef av Nazaret, to tres min ur Nazaret, og så framveis. Men han sier detta vittar, og viser til at kjenne han til det samme som har fyllt jo honom, og at trykva av Jesus, at det har sett sitt anlit av Jesus, at være frelstor til å kjenne Jesus, og ta kjenner man å kjenne han betre og betre til man sett sitt anlit av Jesus. Og her viser Jesus betre enn kanskje nekre ærastene at han vær, og at han god. Kjent du ditt med, kjent du ditt feirmoin. Det ikke vanligt, for til om tid kjenner med, det ikke at tid kjenner feirmoin, eller papamoin, til videre mennesker. Men til hånden var det såleis, at til de kjenner med, så kjenner de øyne feirmoin, til vid og øyn. Og hatt det kommer at ångan skilja, men kanskje ångan er bedre enn just her, viser han åkken og etter, at han god. Vers 20, hes i år taler han ved tempelkistene, men han lærte i tempelen, og ønsken leie hånd av han, tog med hans vær ikke kommet enn. Vi får vite her hver han stod, det var ved tempelkistene, jeg kom ikke om han snakker på det, men det var sånne kister som var her til offergaver. En øyne for sier han dette, som han har sagt flere for, og flere sier flere for at tog med moen, eller som det stender her, angela i hånd og han, tog med hans herre, vær ikke kommet enn. Vers 21, han sier til aktor vittar, her kommer det aktor her som jeg nevnte, at det stender aktor. Han taler aktor til døra, hva så ikke vil trykva, så rønte han øyne fra treet. Han sier til aktor vittar, en stor nøye at det såleis vi Jesus. Og aktor i det han høyre to evangeliet og påskapen. Færre bostor, sier Jesus her, færre bostor, og de skulle løyde etter mer, og de skulle dodja og i sintikkere. Her som færre kunne de ikke komme. Det var ganske det var en ekvislig bådskaper, men etter her viser han åhittar, han sier, færre bostor. Jesus viser begge av, eller han viser av framtidssøyene, han visste jo alt hva for å hente, og her taler han og rønt å være begge om deia, om opprøsjen og om bostorførsøyene til himmels. Jødene fra framvis er boja og leita etter til kommande Messias, utan at det var skilt at han hei vært her. Han gynngjent i tørra mittlun, tala til døra, bidør vent vi, men tør høtt og vreka han. Men Jesus kommer øysene vi her, vi kunne si allheims kunnskjer, at øynekvør som ikke vil gåtaka Jesus Kristus som frelsere, tryggva av han, djev hon og livsøyt, han fer at dodja og i sint søyne. Til det som stender i versen, det merker at ånden etgångt til himmelen, men best bojan etter evion, myskre og deia. Det også medtelig alvarsamt, øysene for mennesker og i det. Vers 22 stender, ta så til jødene, man har atla for koma seg her, så han sier, her som færre kunne ikke komme. Man har atla for koma seg her. Og en slik spurninger så godt døme om andalit myskor. Tar vil du ikke trykva, tar vil du stande møter til livshela bådskapet om ljøs og liv som Jesus atla tøyina vursde av. Og vers 23, men han sverre i tøymon, tid og nianfra, i omanfra. Tid av Hesenheime, ikke av Hesenheime. Han ekkert grøye bådskap som Jesus kommer vi, og han viser et anten, etla, og det gjør han som menkan, eisen i Hesenversen. Og tid og nianfra, så sier han det i Hesenversen, og her var vi et opprunalige. Og en øyelig monor, største monor og i atler tilværende, vil tidsen fram her, om å være omanfra og være nianfra. Men alt hei
som i einfaldare trygg hava tid imot Jesus, våren omanfra, våren himmelsk. Vi har finnet lot og tog heime som Jesus av. Vi som våren nianfra, vårens lyk og omanfra. Og det ikke nekka vi kunne røse oss av. Det ikke nekka av okken sjølven. Ein og hver som kommet til Jesus, han kommet inn i ljøse. Og til dømes kunne vi minne okken av det som Paulus sier i Efesusbrevnen, kapitel 2, og vers 6, her han sier at han har røst okken opp vi hånden, og sett okken vi hånden, og i en himmelska heimen, og i Kristi Jesus. Det størst. Vers 24, altså Videro og Johannes 8. Tøy sier vi tikkon, sier Jesus, til skulle dødja i syndotikkara, tøy tryggva det ikke at skulle til dødja i syndotikkara. Alvarsamt, Jesus ender til det ene fra tæt, som han har sagt framan undan, til skulle dødja i syndotikkara. Og her kommer Jesus vi øyne så grøyere i utsøkt, som i overhøver kan djevast, ja, tryggva det ikke at det skulle til dødja og i syndotikkara. Det ekkert grøyt. Aktor viser han sin goddomløyga, tog bønt, tutt eller omsett etter frommalen, sier han faktisk her, tryggva det ikke at Aktor et her goddomlige Vers 25. Ta søtt og ta vi han. Hvor to? Jesus svarer til ham, just det som sier til ham. Jeg spør en slukansporing, viser aktor tørre andalige mysker, og tog svarer Jesus og jeg bare, just det som sier til ham. Det var også helt til at det kanskje var spørsmål vi han, vi sier det her. Hvor to? Tar lydelsvirt og han, hva står aller helst, nekker av den innast inni hva kjent asar, her han. Mulig har det enda meint, og vi sier det her, hva heldig du det være, at du kan stå seg såleis vi okkon, og henta her hotten som du gjørst. Vers 26. Her stend såleis, jeg har nekva sia og døme om tikkon. Men han og sendte meg sannåravur, og det som har i hørst av honom, tali til heimen. Jeg skiljer dette verset såleis at Jesus viser også at han øysene som et menneske medveren Jesus ur Nazaret visste alt tøyr. Hverja hoksan og i sinnetøyra, hverja gjer alt. Og vi kunne kanskje ha løyvi at uimynda okkon at han kunne haft gåan ho til sagt negmøyr og åpenbæra bønt her atlar møvligar løndardømar som han visste tøyr. Men han var øysene god, og viser også, som han sier, at han og sendte han sann åravur, og det som har hørt av honom, det tali til heimen. Hetta minner dere nå at det som Jesus sier sanne, at han taler best det som feiren gavna tala. Han var til fullkomna fyredømme av øtlen økjen, og eisne og i hesen være lojen og i møte feiersøgnen. Det tar skilt du ikke at det var feiren han taler i Vittor, stender du så i vers 22. Tar skilt du ikke at det var feiren han taler i Vittor. Nei, tar skilt du ikke. Det var best en årsøk til det, at tar ikke skilt du, og det var at tar vil du ikke skilja. Tar vil du ikke tryggva. Og tog skilte tar ikke, og tog vår tar verande i myskre, og eisne i andaligere fakonno. Vers 28. Jesus sier ta vittar, Jesus sier ta i tid for litt menneska sånn opp, skulle til skilja at her og at jeg gjør ikke av meg sjølven, men tali hetta såleis som feirmoen hever lært meg. Det her som Jesus sier her om at ta i over litt opp, det her merker, og det var også brukt ærasane, at han ble krossfester, han ble litt opp av hjørnet, og hekker ut av krossen. Det det som han mener vi her, ta i tid få litt menneska sånn opp.
Han är ju då som heter i Johannes evangeliet kapitel 3 vi Nicodemus, och här han säger vers 14, en som Moses lyfte upp armen och i ögonmörsene, så ska människosonen vara lyfter upp. Han visste vad skulle hända, och han säger inte om tid få lyft mig upp, men ta i tid få, ta skulle det skilja. Han gav sig ivet till torra, och så ständer det här, ta skulle tid skilja att det är. Og hvordan skulle du ta skilja at det var god? Jo, ta skulle skilja til av tog som for å hente, ta Jesus døye, av hjerskjoltanen, av myskrenon, hokse til til, og i trutja tøymer holdtes hesen heimur og i myskre, ta i ljøs hamsins, hekka krossen og for inn i deian. Ta skulle det skilja at det er, atter det her er. Og den jobba mønningen og hesen til hettar at tar skulle få en fæta av at her er møyra enn det vanlige. Her er god oppgjøy. Og vi så ikke da æsne, tar vi lese evangelien til dømes, og jeg skal bare lese 8 vers, til jeg stender i Matteus evangeliet kapitel 22, og i løyingarsøvene til Jesus, tar han døy ut av krossen, og alt det hendte, hjerskjolte, og myrskur, og æsne forhengju i tempelen som skrattna for erva nir nekra, og så framveis, mennesker kommer ut av grøven, som vi leser om i evangelien, ta stender om her hermennene og høvesmannen som stod og sa etter, ta stender vers 4 og i Matteus 22, men ta i høvesmæveren, og tar og vi honom helt og vakt i Jesus, så i hjerskjoltan, og det som hendte, var det ekvelige ratter og søtt og sanneliga, hesen vær sånne gods. Om tar kommet til ansannan av og virkelig gav seg iver og blir frelster, det stender ikke her, men tar kommet til en virkjenning av hesen, at det her var en medvår som var møyre enn det vanlige, og tar kattlet han for sånne gods. Aller helst det kommet til trykk på han. Og så sier han i versen, og at det gjør ikke av meg selv, men taler hette sånn som feirmøyen har lært meg. At du viser han okkon ei mjuk laikans ve, som eisen i øyn og hvor tryggvand i øyre at takke etter. Fyrst, gjør ikke av meg selv, nast, taler hette sånn som feirmøyen har lært meg. Etla, taler best til som feirmøyen by med tala. Han var atla tøyna og i fullkomnum samband og samfellet ved færesøyn og i himmelen. Vi tar nekva læra av honom, og så leser vi vers 22, og han som sendte meg i vi mer, han har ikke lett meg ansamadlan, til jeg gjør i alt det som honom lykar. Han som sendte meg, sier han, atter og atter, vi har lyst av flere ferier, bare i hesen kapitlen stender halde 5 ferier om det her, at han nevner etter at han som sendte meg, jeg skal ikke bruke tog på at vi sa det, men han som sendte meg, sier han i hesen versen, han sier 3 ting, han sier, han er vi mer, han har ikke lært meg ansamadlan, og eisen heter, tog gjør i alt det som honom lykar. Jeg får etter å minne okkon som trykker av Jesus, som trykkvande, at hette eisen nekka som vi kunne glede okkon i. Høyas Jesus var god, og tog hei en helt særstekka, kan man säga, særstøv, så dette eisen lyfte som Jesus eisen hever givet okkon. Han sier i Johannes, da sender Johannes evangeliet Jesus hita sjálfur, og i Johannes 20, 22-22, sier moin høyre røttmoina, jeg kjenner han, og han fylgjer mer, og jeg gjev i honom evet liv. Han skal aldri og i atlar av fortapast, og ønsken skal ryva han ur håndmoine. Fjære moin som hever givet mer han, større enn öll, og ønsken kan ryva nekka ur håndfægersmoins. Sier moin høyre røttmoina, te tei, som i øynfalde hjertasøns teka og imøte Jesus og gjøre han til frelsere og herre og i sin liv. Men samstundes kjentes henta nærværa til Jesus så underfullt, tog som Jesus sier, hesen versen, han vi mer, han ikke lært meg ansammelt etter, tog gjør jeg alltid til som hon lykar. Ta vi for å gjøre til som okkon lykar, kjenner vi ikke hesa underfotlo nærværende, og vi for å kjenne
och kon ensamöll. Men hin vägen tar vi hava hese lyftene, han vimmar, han ikkje lett om i ensamallan, ta skulle det være lagt tja okkon, jeg sverre honom aktor vi tog som så Jesus viser, jeg gjer i alt det som honom lykar. Så stender det vers 3. Ta han tala i hetta, kommer mång til trygg av han. Spurningeren hva Johannes mener vi, ta jeg nevner at jeg kommer til trygg av han. Hvordan djupt hentan trygg tar det vær. Så sammenhengen skilst at hetta ikkje vær en sånn og djup trygg. Tan tryggven her mennesker fullkomliga ivergjeva seg til Jesus og leta han gjerast herre i løyven. Og han sier vi så med mennesker, og i sin kapittel, vers 33, tid litt mer etter løyven, vers 44, tider av øyne og fjær djevelen, og i vers 29, at det tog støyner opp av kastet av han. Og langt i versen som kommer på at han har, altså til å si i vers 31, her sier Jesus såleis, Jesus sier ta vi jødene som var kommet til trygg av han, vera tid i året munnen, det tid av sånne lærersvøyner munner. Jesus gjør her mun av øynen som kallar seg lærersvøyn, og øynen som av sånne lærersvøyner hansara. Heter han vurst av fyrr, og etter å sia seg å være tryggvande. Og et annet at løyve viser at øyn av godspaten. Vi har fyrr tås om at Johannes nevner om at de tror av navn hansara, til å si at det var en navn kristendommer. Og en sannor lærersvøyner som han tåsar om her, en som avgjørst og grøyt hever ivergivet livsut til Jesus. De som sånn tryggvande slik som Jesus sier om at de vera ui åren hansara. De ikke frelst av at de vera ui åren hansara, men de vera ui åren hansara tog de frelst. Og vers 32, og tid skulle skilja sannløygan, og sannløygen skal gjøre til kom friar. A skilja i hesen høpnen at få en åpenbering. Til ikke skilja vi viden, men vi hjertan. Det var også kalla, kanskje vi kan bruke sånne menneskelige år som at det nekka som gonger opp fyrir jokken. Menneske vittnesborer om det at knappliga så skilja mennesker sannløykan, og de søkja sannløykan, og så vera de fri som det sender her. Det det sanna fralse, og det ligger av metalliga nekvo i hesen åren frujur. Vers 33 stendur, tar sværa av honom, vi og akt Abrahams, og hava aldri vært trealer nekkarsmans. Hvordan kan du ta sida til skulle være frujur? Tar var argrum og for å rausa seg av Abraham, troar færgen, som tar altså ikke lyktost. Og tar røst seg av omgående at det har vært trealer. Hevas og Israel, og tjøkken alle søvene, har vært utralt av med tjomonkon, øren tjøven, bare Egyptalandet, Assyria, Babel, Persia, Grikkalandet, og nå, og skrivende løte kunne si, tjørom. Men det som verre var, tar vi og trealer, tja syndene og Satan. Tar vi bundner og sin eknosynd. Og til det at det som tar helt å være fralse, det var tralkan. Det var å være bunden. Således det øysene i det. Tog sier Jesus vittar i vers 34. Jesus vera i tøymon. Sannelig, sier tikkun. Altså det betyr, det merker, jeg har noe alvarsamt å si av tikkun her. Hvert han og gjer synd, trælor syndaren er. Og det vil si, hvert han og gjer synd, det ikke det om vi likva, eller stjæla, eller annet, eller gjøre omkring æra synd, men til sjøen til øysen synd, men det som Jesus mener vi her, til hentan her all synden av reka sånn gods, som aldri kan bli av fyrirtjuven, om vi blir vi av reka Jesus. Og til det som han sier, Victor, i hesen versen,
Sannelig, sannelig sier til hon, hvert han utgjør synd trælor syndarennar. Det ligger til mennesket at halta at kan ta gjøre just som det selv vil livet til å frelse, men det tverstor og imøter. Ta livet vidt som træler syndarennar. Og så stender det vers 35, og træleren vil ikke verande i hos noen allar æver, men soneren vil verande her allar æver. Jesus her man ber her træleren og sonen, og viser også at da man blivit av godspatt, så man blivit soner gods, og så vil man verande tja Jesus i allar æver. Ta vil man soner i allar æver. Og så at enda til sørste verset i det, vers 36, som rettelig kjent, fær til soneren gjørst tikkum frujar, vera tid av sonnen frujar. Hetta verset helt når høylar taler om et frelse som i Jesu. Det sanna frelse finst i Jesus og frelsen i honom. Vi kan se at det så løys, satt frelse å være trælor Kristus her. Og det landardømer som mennesker av seg sjølven vi kunne vite, ikke skilja. Det må bare opplivas. Ta genga vid ikke i myskre, men ta heva vid det som Jesus og som viser av, ta heva vid ljøs livsins. Så man har en sikna hese år til okkara, og så neste ferie jeg ta som resten av 8. kapitlet. Det skulle bli sammen. Gå feir. Takk for hese løyton. Takk for at vi da kunne lise ut i året. Og takk for den olvarskjema bådskap som du verst. Men samtidig takk for den nøyefotla, underfotla bådskap som du verst. Til okkara. Øysen i det. Øysen til moin. Og øysen til deg som har hørst og lusta i det han feir. Takk for at du framveges erst her vi nøye tøyne, og at øyne kvar kan takke med det her, og vi kan komme til tøyne når det skal være, og øyne oppleve dette, så underfull firegjøving som du hever til mennesker. Takk for det. Vi letter oss tøyne henter, og be at de om å være tjokk for en øynsøkken, være vi som landet, og som feltje. Ta be av de om tøyne navnet. Amen. Jeg nevnte i Janne, eller enda gav et vers i Janne, ur en sanje, om at det synda myskre, og jeg halde ifra synda hentan her sanje, han ekkert stått, han bare 2 vers, og jeg nevnte det 4 vers i Janne, og i synda myskre, tjekke, og i deir, og i år. Han 2 vers, og jeg skal synda hesper, bei versene, og i det. Ui synda myskre tjekke, ui deir og ui år. Oi hjelp, oi latta fekke, mui sal vær sjuk og sår. Ta tåg med frelsar hånden, og inn ui ljøse bær. Og Jesus mer alt gav i sær. Ta tåg med frelsar hånden, og inn i ljøse bær. Og Jesus mer alt gav i sær. Og i trunnen nu livet, og øye vån og fri. Guds lyfte mer givet, hans hjelp kvars løfsens sti. Guds himmel mot heimland, og atal ljøs og strøm. Med flytor kjøtt frelsara sång. Guds himmel mot heimland, og atal ljøs og strøm. Med flytor kjøtt frelsarans hånd.